For det første det var jo, tæ... hva skal jeg si, helvetes. For det var et helvetesdrykk når jeg gikk ut på den siste etappen. Mm. På, det var VM på hjemmebane, og det var sjåka fullt. Og etter hvert så ble vi samla der. Eh, fire, fire land. Det var oss, Norge, Sverige, Tyskland, som var en stor vinternasjon hvert fall på siden, da med Angrer, og Theismann og gutter. Mm. Og så hadde vi med oss Italia. Så det var jo egentlig perfekt, fire lag. Og jeg fikk det jo litt som jeg ønska. Det ble jo prøvd underveis, men eh... Du, det er da du føler du har nasjonen ryggen. Det er da du føler, kanskje som en fotballspiller spiller hjemmebane, at du alle heier på deg. Mm. Og klart, da, og da går det utover eh, Når kroppen min spiller på laget da, så går det utover min eh, måte å gå på ski på. Så når jeg gikk opp på sida her og kikka på han, så var det for at jeg visste at i dag var det min dag. Sprinten var litt seig. Eh, nå eh, var det tid for å ta tronen tilbake. Sjøl om det fortsatt heter Helnerbakken, som jeg mener rettferdig. så fikk jeg hvert fall flata ja, der oppe ja, etter meg. Og Det er greit å ikke rykke Helnerbakken. for da måtte jeg, vær så god, Denne bakken er din. Ja, ja, ja. Jeg viser ydmykhet. Du ja, får ha den. Ja. Men det som skjer inne på Stalin nå, det, er ikke du, det har ikke du ikke et nivå inn nok for å være med på. Dessverre. Når er det du finner ut at du skal hysje og bremse og sånn? Aldri planlagt. Men Nei. det bare skjer. Ja. For at det er jo igjen at Du mister hodet. Det kokes og hinsides på Stalin. Men men klart, jeg jeg jeg. Jeg jeg, jeg hadde jo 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 drømt uh, gjennom uh, sommeren og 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 høsten her, Her Her at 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 på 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 den VM-stafetten stafetten at jeg ville en måte måte. ha min min signatur signatur. Det det det. det det er jo litt sånn. Altså, sånn Kunstnere har har De sin tenkte sånn, tenkte må må hvert fall prøve å gjøre gjøre blir snakker om Brå Staven husker Så skal skal ikke bli fotofinish. Ja, ja. vi gnide inn. <laughs> og det ble gjort.